Vi er inne i en serie som vi har begynt, som vi kaller «Hverandre». Og vi har snakket om å elske hverandre, tilgi hverandre. I dag skal vi snakke om å tjene. Nydelig å høre din fortelling, Vetle. Han sa jo «kollega», og det er jo helt riktig. Men jeg tenker jo «du er med venn», «du er med bror». Så det er mange ord vi kan bruke, men det er kjærlighet. Vi skal få lov til å bygge et hverandre. I det nye testamentet brukes dette begrepet hverandre mange ganger, og det sier oss mange ting, blant annet to ting. Det ene er at i den første kirken så var de opptatt av fellesskap. De elsket hverandre, de støttet hverandre, de ba for hverandre. Det var et sterkt opplevelse av oss, et vi, et hverandre. Og det andre som vi kan se, det er når Jesus selv setter et direkte fokus på relasjoner, så setter han det så radikalt at han kommer og proklamerer som følger et nytt bud. Gi dere. Dere skal elske hverandre som jeg har elsket dere. Da tenker jeg, da legger jeg lista høyt, altså. Altså, jeg tenker at hvis jeg skal elske hverandre, så vi elsker hverandre, så tenker jeg, det skal vi nok få til med, sånn som han har elsket oss. Han gikk hele veien. Han betalte den høyeste prisen. Han bøyde aldri av når de andre forakta han, når de andre forrådte han, når de andre solgte han, fornekta han, så er han fortsatt fremoverlent og sier, jeg velger deg. Det er en kjærlighet som går oppå og utenfor min, men jeg har lyst til å strekke meg mot den. Et nytt bud gir jeg dere. Dere skal elske hverandre. Som jeg har elsket dere, skal dere elske hverandre. Og så la han til ved dette, at dere elsker hverandre, skal alle forstå at dere er mine disipler, og at dere har kjærlighet, ved at dere har kjærlighet til hverandre. Når Jakob skulle skrive sitt brev og ta for seg et av de mest sentrale kristne ordene, dette ordet tro, så skrev han, hva hjelper det søsken om noen sier at han har tro når han ikke har gjerninger? Og bare tre vers lenger ned, etter at han først kommer med et lite eksempel, og eksempelet er som dette, at hvis noen ikke har klær eller mat, så hjelper det ikke å bare si, gå i fred og hold dere varme og spis dere mette. Dersom dere ikke gir dem det kroppen trenger. Og så skriver da Jakob og understreker, slik er det også med troen i seg selv, uten gjerninger. Da er den død. Og så har jeg tatt et litt vågalt grep, og jeg sier tro om ikke vi kan si det samme. Slik er det også med kjærligheten i seg selv, uten gjerninger. Er også den død, for jeg tror det er det samme med kjærlighet som med tro. At hvis en aldri uttrykker seg, viser seg i kjærlighet, da har den egentlig ikke noe liv. Så i dag setter vi denne overskriften hverandre, og med underskriften om å tjene hverandre. Og med det så setter vi på en måte kjærligheten i bevegelse. Vi gir den armer og bein, vi gir den lyd, og vi gir den tusener av måter å uttrykke seg på. Vi skal få lov til å tjene hverandre. Jeg er jo en enkel fyr fra Brumunddal, så jeg vil gjøre det kjempeenkelt for dere som er her i dag. Jeg skal egentlig snakke om to ting, to ord, det er hverandre og tjen. Så sjansen for at du har sjansen til å huske noe er til stede. Hva er det jeg skal snakke om i dag, forresten? Så dere har glemt allerede, jeg tenkte to ord bør man klare, tenkte jeg. Men hverandre og tjen. La oss først se på dette ordet hverandre. Hvem er hverandre i din verden? Hvis jeg sier til deg at du skal tenke tanken, du, nå skal vi støtte og hjelpe hverandre. Hvem hadde dukket opp i tanken din da? Er det kollegaene dine? Er det vennene dine? Er det familien din? Er det kirka di? Hvem er hverandre? Jesus, han introduserer et begrep, et ord eller to ord, som egentlig kanskje aldri har lyktes veldig å bli helt integrert i hverdagsspråket vårt.
Og det dette begrepet din neste. I engelske bibeloversettelse så står det neighbor som nabo. Vi finner det blant annet i Matteus kapittel 5. Da sier Jesus, dere har hørt det sagt. Du skal elske din neste og hate din fiende. Men jeg sier dere, elsk deres fiender. Velsign den som forbanner dere. Gjør godt mot den som hater dere. Og be for dem som mishandler dere og forfølger dere. Slik kan dere være barn av deres far i himmelen. Hvem egentlig min neste? Det den her mystiske personen som litt vanskelig å få tak i. Denne min neste som Jesus faktisk ber meg om å elske. Jeg forstår utifra konteksten at det ikke nødvendigvis her ment familien min og det nærmeste nettverket av venner rundt meg, selv om Bibelen ved flere anledninger sier at vi skal ta vare på familien og våre nærmeste. Og noen ganger så omtaler han også kirken, altså oss som åndelige søsken, som framfor alt tar vare på troens søsken. Men i denne sammenhengen så løfter Jesus blikket og utvider sirkelen. Han går mye lenger. Han sier at det ikke bare familien og det nærmeste. Han går så tydelig og sier at om dere elsker den som elsker dere, er vel det noe lønner dere for? Og om dere hilser vennlig på deres egne, er det noe storartet? Og der ligger det jo under at nei, det er det jo egentlig ikke. Det ikke mer enn forventet. Så det tydelig at Jesus løfter blikket lenger ut og setter sirkelen langt utenfor våre aller nærmeste. For to uker siden så nevnte Andreas og minnet som øyeblikket i Matteus kapittel 22, da Jesus ble satt på prøve. Og spørsmålet kommer, «Mester, hvilket bud det største i loven?» I Lukas kapittel 10 så står det en lignende fortelling. Og da står det, «Da sto en lovkyndig fram, og ville sette Jesus og prøve. Mester, sa han, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Og svaret nesten helt identisk med det som står i Matteus 22 og det som står i Lukas 10. I Matteus 22 så står det sånn, du skal elske Herren din Gud av hele hjertet ditt, av hele sjelen din og all din forstand. Og så det et bud som like stort, du skal elske din neste som deg selv. I Lukas 10 så legger Jesus til noe. Han sier det samme, han sier du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel. Og så kommer det ekstra, og av all din kraft og all din forstand. Og du skal elske deg neste som deg selv. Hvorfor kraft? Kraft må jo peke fram på at det noe du skal gjøre. Det noe som kommer til å koste noe. Jeg tenker at når vi reelt skal elske noen, så det veldig naivt å tenke at jeg skal elske verden, men det kommer ikke til å koste noen ting. Altså, jeg skal elske hele verden, men jeg skal helst gjøre det fra sofaen. Jeg skal elske min nabo, men jeg skal aldri møte han. Jeg skal elske den der slitne naboen min. Jeg skal aldri gjøre et håndtak for å hjelpe han. Altså, det veldig rart hvis jeg skal si at jeg elsker, men det aldri viser seg i noen form for praksis. Jeg utfordres av dette selv, og tenker at hvis evangeliet handler om nettopp dette, så har jeg noe å ta tak i med å begynne å ta noen steg, noen initiativ. Det handler om kjærlighet i bevegelse. Den lovkyndige, han ville rettferdiggjøre seg selv, og så kommer han til Jesus og spør han ved anledning, «Du, hvem min neste?» Da forteller Jesus denne vakre, men forunderlige fortellingen om en jødisk mann. Han er på reise fra Jerusalem. Han skal ned til Jeriko. Og jeg gjør sånn fordi at Jerusalem lå 1000 meter høyere enn Jeriko. Det helt naturlig at jeg gjør sånn. Og det cirka 3 mil imellom, så det en ganske lang tur. Og det var ikke bare at det var høyt og langt, men det var en farlig tur. Det var ofte at folk ble overfalt og rana på den veien. Og denne jødiske mannen, han gleder seg å komme ned til frodige, flotte Jeriko. Men på veien blir han overfalt. Han blir kledd nesten naken. Han blir slått helseløs.
Og han blir fratatt alt han eier og blir liggende i en halvdød i grusen og blant stein og støv. Og han kjenner at nå går livet ut av meg. Så hører han plutselig en lyd og fatter et lite håp. Han kikker opp, og så ser han til sin store glede at det kommer en landsmann. Det var en annen jøde. Og det var ikke bare en annen jøde, men det var til og med en av Guds menn, en prest fra tempelet. Da har du jo all grunn til å forvente at nå er det noen som virkelig kommer til å hjelpe meg. Men når denne presten kommer nærmere, så ser denne utslåtte, ødelagte mannen i grøfta at denne presten oppdager han, blir nervøs, kikker seg rundt og forter seg forbi uten å hjelpe. Han nektet å ta en risiko for at han selv skulle bli slått ned, eller han nektet å ta ubehaget med å hjelpe. Håpet, skuffelsen. Åh. Men så hører han lyden av en til, og igjen løfter han blikket, og igjen tennes faktisk håpet en gang til, for nå er det en levitt. Det er også en som jobber i tempelet med en del praktiske oppgaver der. Og det er jo også en av liksom de innviede, en av de vi kan forvente mye av, de som på en måte gjør tjeneste innenfor Gud. Så han tenker denne mørbanka, ødelagte mannen, at det blir kanskje et håp allikevel. Men når denne levitten kommer nærmere, så oppdager igjen at det er det samme blikket. Han oppdager den ødelagte, slåtte mannen som blør. Han blir nervøs, kikker seg rundt og forter seg forbi uten å hjelpe. Han nekter å ta ubehaget og risikoen. Nå ligger denne halvdøde mannen full av støv og skitt og tenker, dette går ikke. Og mens han nå kjenner at motet forsvinner og håpet dør, hører han lyden av en til som kommer. Han vet ikke om han skal våge en gang og tenke at det er noe håp, men han kikker. Og så ser han at det kommer et esel, og på det sitter det en mann. Men nå var liksom alt håp ute, for den som sitter på eselet, det var en samaritan. Og en samaritan og jøde, de likte ikke hverandre. Jødene hadde ingenting til overs for disse forferdelige samaritanerne. Men når samaritanen kommer, nå skifter takten i Jesu fortelling. Og til nå har det jo vært en fortelling som ikke overlater mye ære til hans eget folk, jødene. Men fortellingen er ikke slutt. Nå står det, men en samaritan som var på reise kom også dit han lå. Og da han fikk se ham, fikk han inderlig medfølelse med ham. Han gikk bort til ham og helte olje og vin på sårene hans og forbandt dem. Så løftet han mannen opp på eselet sitt og tok han med til herberget og pleiet ham. Neste morgen tok han fram 2 denarer, ga dem til verten og sa, «Sørg godt for han, og må du legge ut mer, så skal jeg betale deg når jeg kommer tilbake.» Den lovkyndige, han som hadde stilt spørsmålet, «Hvem er så min neste?» Han sto der sammen med alle de andre folkene og følger med på denne historien som Jesus forteller. Det var, ærlig talt, en litt sånn ubehagelig og uventet slutt. De likte ikke at samaritanen ble helten, men som egne folk, som presten og levitten og jødisk ett, de på en måte ble the bad boys i denne fortellingen. Nå møtte Jesus blikket til en lovkyndig, så spør han, «Hvem av disse 3 synes du nå viser seg som neste?» For han som ble overfalt av røverne. Og det er sånn den lovkyndige vrir seg, for han har ikke lyst til å bli sitert på det at ja, nei, det var han samaritaneren. Men han er ærlig nok, så han sier det som det er. Det var han som viste ham barmhjertighet. Og etter at jeg har lest denne fortellingen om og om igjen, så sitter jeg med en litt sånn merkelig følelse av at spørsmålet til den lovkyndige, hvem er min neste, på en måte ble snudd på hodet. For jeg har alltid tenkt at min neste, det er et menneske med et eller annet behov som jeg skal bidra og hjelpe til med. Så liksom, når jeg tenker min neste, så kommer jeg liksom litt ovenfra, og så kikker jeg ned på noen som jeg skal eventuelt være med å løfte. Men det er ikke det som er fortellingen her.
Her det faktisk samaritanen, han som hjalp av de ressursene. Det var han som var det neste. Og jeg har sittet og undret meg på dette. Hvem Jesus? Hvem min neste? Og så innser jeg at i Jesu måte å se verden på, så egentlig alle potensielt min neste. En neste kan komme med et behov som jeg kan få lov til å kanskje gjøre noe med. En annen neste kan være en som kommer og hjelper meg når jeg har et behov. Og så kan jeg få lov til å være neste jeg også, og hjelpe noen. Det å få lov til å se at det nesten kan nesten være alle som kommer inn i mitt liv, en stor tanke. Og jeg skjønner at jeg må faktisk utvide min utsikt og mitt perspektiv i møte med de menneskene som dukker opp i mitt liv på en helt vanlig dag. Og jeg har bedt denne bønnen mens jeg forberedte meg til denne søndagen. Jesus, lær meg å tenke og handle rett neste gang min neste dukker opp i min hverdag. Kanskje i form av en nabo, en kollega, en medstudent. Lær meg å se og gjenkjenne når jeg skeptisk møter en fremmed, en jeg ikke vet hvem ikke kjenner fra før. Eller når jeg kommer i behov, og noen kommer og vil hjelpe meg, og jeg skeptisk å ta imot, for jeg synes det vanskelig å ta imot hjelp. Vis meg at dette mennesket, la meg forstå at dette mennesket kanskje min neste, som sendt av deg inn i mitt liv, enten for at jeg skal hjelpe deg, eller kanskje få hjelp. Det når vi gjør dette, og strekker oss fram, og hjelper eller tar imot hjelp, at verden blir så utrolig vakker. Det dette vi kaller solidaritet og nestekjærlighet. Det dette som ligger i hjertet av evangeliet. Det da, når vi gjør dette, når vi utvider berøringssirkelen vår, flere mennesker som vi kan få lov til å komme i berøring av, det da mitt liv med ett blir større og langt mer preget av kjærlighet enn før. Det en kjærlighet som strekker seg utover mot andre, men den strekker seg jammer meg innover mot mitt liv også. Så hvem nå hverandre i ditt liv og mitt liv? Hvem din neste? Noen ord om dette å tjene. Og så her berører vi et helt sentralt begrep i kjernen av Guds rike og Guds hjerte. Hør Jesu egne ord. Slik heller ikke menneskesønnen er kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv som løsepenger for mange. Slik heller ikke menneskesønnen, altså Jesus, kommet for å la seg tjene. Man kommet for å selv tjene. Og gå så langt som at han gir sitt liv som en betaling, en løsepenge for mange. I militæret finnes det mange utmerkelser som blir gitt når noen har ytt eller offret mer enn det man kan forvente. Og i Norge krigskorset den høyest rangerte utmerkelsen, og den rangeres foran alle andre ordner og medaljer. På en måte løfter Jesus en form for verdiskala som gjelder Guds rike. Han sier i Matteus 20, vers 26, den som vil bli stor blant dere skal være tjeneren. Og det ordet som brukes på gresk diakonos, altså diakon. Være en som hjelper alle. I Guds rike rangeres nestekjærlighet og det å fortjene andre høyere enn nesten noe annet. I sine avskjedsord til disiplene sier Jesus noe viktig og tankevekkende om seg selv. Hvem vel størst? Den som gjest ved bordet? Eller den som tjener? Det ikke gjesten, sier han. Men jeg, sier han, som en tjener, en diakon, blant dere.
I en verden hvor vi vant til mennesker som regjerer, de regjerer med å befale, de setter seg høyere, de gir instrukser, de vant til å løftes over de andre. Står plutselig Guds sønn fram som den knelende Gud. Vi har en Gud som like naturlig tjener som han befaler eller lar seg tilbe. Hvorfor? Fordi det kjærligheten som definerer Gud. Og det kjærligheten som definerer handlingene hans. Og når han ser at noen har falt dypt, da nøler han ikke med å gå dypere ned for å løfte dem opp. Det min Gud. Det Bibelens Gud. Den kristne kirken tilber den knelende Gud. Det betyr at den kristne kirken må også være den knelende kirken, hvis den skal ligne på Gud. Og da de vise mennene fra Østen kom for at de skulle møte denne nye kongen som var født, da gjorde de det som naturlig var. De dro til hovedstaden, til Jerusalem. Og snart var de i de fineste lokale og palass og bygge i byen. Men det var ikke der han var. Hvor var han enda? Jo, han var på det simpleste, billigste som fantes. Han var i en stall, i et mindre, dårligere sted. Og hvorfor i all verden måtte han legges i en stall da? Jo, for han kom ikke for å bli beundret og tilbedt. Han kom for å tjene. Det sier veldig mye om vår Gud, som skal tilbes gjennom tid og evighet. Men han har ikke kommet der bare for å trone over en menneskehet. Han har kommet for å bøye seg ned, for å løfte den, forpleie den, forbinde den. Det den knelende Gud. Og jeg håper at han skaper i Filadelfia-kirken en knelende kirke. For hvis vi, Jesus, hadde kommet fysisk til Oslo i dag, så tror ikke jeg at det Altså, vi ender fort opp og går på de fineste stedene. Men det ikke på Slottsplassen 1, antagelig, vi hadde funnet han. Skulle du funnet han, da måtte du gått dit hvor det var mest nød og størst behov. Og der hadde du ikke funnet han sittende, litt sånn stående og følge med supervise. Nei, han hadde stått med opprettede ærmer. Han hadde stått på kne med de mest lidende. For sånn vår Gud. Han kommet for å tjene dem som i behov og i nød. Og det finnes ikke ett menneske over tid som ikke befinner seg med behov eller i nød. Han kommet for å tjene deg, og han kommet for å tjene meg. Og jeg håper at i prosessen han gjør noe med mitt hjerte, så jeg blir en tjener på samme måte som han. Det derfor jeg lar utfordringen lyde i Filadelfia-kirken i dag. En utfordring som handler om å la oss bevege oss lengre bort fra et meg, og nærmere et hverandre. Jesus gjorde det hele tiden. Han tjente de rundt seg. De syke sto i endeløse køer. De utstøtte og foraktede. De oppsøkte ham i tide og utide. Og selv på natta var det ikke fred å få. Fariseren Nikodemus kom på natta, for han hadde ikke lyst til å bli sett. Men han kom, og den som åpner døra og setter av tid til en dyp, merkelig samtale, det Jesus. En samtale som får til å spinne i hodet på stakkars Nikodemus. Nikodemus får beskjed om at nei, du må bli født på ny. Ja, det går ikke an rent fysisk. Altså, denne samtalen den går på natta. Jeg tenker, Jesus trøtt? Nei, han til stede, for han ser der en mann med et behov. Og Jesus går rett ned og bøyer seg ned og betjener en Nikodemus som får en preken inn i sitt liv som antagelig endret livet hans for all evighet. Jesus risikerte til og med sitt eget gode navn og rykte for å tjene. Altså, han burde ikke ha satt seg ned og snakket med denne umoralske dama utenfor Sykar. Det var ikke lurt. Det var ikke lurt å gå inn til Zacchaeus, denne uærlige tolleren, den kvislingen borte i Jeriko. Det var heller ikke noe lurt.
Og han burde ikke ha sett på denne kvinnen som grep på fersk gjerning i hor og sagt at heller ikke jeg fordømmer deg. Nei, hun var jo funnet skyldig, følger Moseloven. Nei, du, han var ikke kommet hverken for å fordømme eller bevare seg selv så plettfri. Han var kommet for å bøye seg ned. Han var villig til å bli møkket om nødvendig for å se at mennesket ble møtt. Og hvis ikke vi gjør det, så har vi gått langt unna Jesu eksempel. Da har vi en tro og en kjærlighet som ikke beveger seg på samme måte som Jesus beveger seg. Hvorfor er det allikevel så vanskelig for meg å gjøre dette? Det finnes ting som er vanskelig. Reise til månen er vanskelig. Det å bygge et avansert bygg eller dataprogram, det kan være vanskelig. Å fjerne all sykdom og urettferdighet i verden, det er vanskelig. Men hvorfor er det så himla vanskelig å gå på besøk til et menneske som har det vondt? Hvorfor er det så vanskelig å tilgi noen som har såret meg? Hvorfor er det så vanskelig å ta et skritt fram når mennesker har det vondt? Ofte tar vi skritt tilbake i stedet. Hvorfor? En av grunnene er fordi at det er en løgn som har fanget deg og meg. Så alt for mange av oss sitter med en lav selvtillit. Vi tenker at vi må ha en master i diakoni, vet du, for å helt klare å si noe til et menneske. Vi tenker at vi bør ha studert psykologi i antagelig 14 år. Helt til å skjønne at vi kan si noe klokt, og vi bør være teolog for helt til å si noe om Jesus. Hva er det for noe tull? Min erfaring er at jo større problem, jo sykere et menneske er, jo færre ord trengs. Det handler mest om å komme dit, sitte der, være der og dele liv. Det handler om å tjene. Det handler ikke om en diplomoppgave. Du skal ikke skrive hverken en bachelor eller master i den samtalen. Det handler om å være til stede og dele liv. Jeg har så lyst til at du og jeg ikke skal bli bundet av denne løgnen som sier at du er ikke bra nok. Og vi sitter ofte når vi har gjort noe, så kaster vi terningkast. Og den terningen vår, den har egentlig bare ener og toere. Og vi synes toere er ganske bra. De terningene, de er fra helvete, jeg er helt sikker på, det finnes ikke sånn terning, for Gud har ikke sånn. For hver gang vi gjør en vurdering av vårt eget bidrag, så nedvurderer vi oss selv nesten hver gang. Det er ikke sant. Det måtte en Gud til for å skape noe så vakkert og bra og talentfullt som deg. Du må bare tørre å by på det, dele med det, og la Gud og de neste få lov til å vurdere hva det betydde. Og du kommer til å bli overrasket over hvor mye det faktisk betyr, det du tenkte var så lite og unnselig. Det er ingen av oss som har kontroll over hvilke mennesker som dukker opp i vårt liv i løpet av en vanlig hverdag. Kanskje kommer de bare inn i livet vårt for et kort øyeblikk. Mennesker med bagasje. På godt og vondt. Kanskje er det mennesker jeg kjenner fra før, noen jeg aner litt hvem er, eller kanskje noen jeg ikke har møtt før. Så kommer de inn i mitt liv, og i lignelsen så viser samaritanen barmhjertighet, medfølelse. Og jeg tenker at å tjene, det handler om privilegiet av å kunne få være en trygg og en lun havn for mennesker som av en eller annen grunn legger til kai i ditt liv for en liten stund. Det jeg tror, for å være helt ærlig, det er at i en vanlig hverdag så er det mange mennesker som ved kaffeautomaten, eller borte i kantina, eller over hekken med nabolaget, kommer bort og forsøker å legge til kai hos deg. Og du skjønner ikke at det er det de gjør. De trengte egentlig bare å bli sett. De trengte å bli hørt. De trengte å bli forstått. De trengte kanskje bare en litt oppmerksomhet, omsorg og nærhet. Og vi er en lun havn for mennesker i vår hverdag. Og det er overraskende mange, hvis du er våken, som forsøker å legge til kai et øyeblikk eller to i ditt liv. Noen ganger så er det ikke vanskeligere enn det å tjene et medmenneske. Ikke gjør den store feilen og rangere ditt bidrag som lite eller ubetydelig, på ett ord gitt i rett tid. En gave gitt i det skjulte. Et besøk til en ensom. En utstrakt hånd til en som opplever seg glemt eller ubetydelig. Ditt bidrag berører et menneskes liv og endrer et menneskes hverdag. Og det er ikke din oppgave å kaste terningkast etterpå. Og det nye testamentet,
det snakker om flere typer kjærlighet. En type kjærlighet som vi har til familien vår neste, det nærmeste i vårt hjerte, i vårt liv. En annen type kjærlighet den kjærligheten du har når du blir forelsket i et menneske. Begge disse formene for kjærlighet vokser fram fra følelser vi har inni oss. Og det koster oss vanligvis lite eller ingenting å elske de som elsker oss. Men så snakker Bibelen om en annen type kjærlighet. På gresk kalles det agapekjærligheten. Det er en bevisst velvilje som vi viser til mennesker uansett om de fortjener det eller ikke. En bevisst velvilje vi viser mot mennesker selv når de sårer oss, fornærmer oss eller behandler oss urettferdig. Fordi vi har bestemt oss for å ikke behandle dem dårlig. Vi har bestemt oss for å søke deres beste. Og da er det viktig å vite at det er ikke kjærlighet bare når noe kommer fra gode følelser. Nei, det finnes en kjærlighet som ikke primært kommer alltid fra gode følelser, men den kommer fra vår vilje. Vi bestemmer oss for å elske. Og når det er sagt, så har jeg lyst til å si at det er ikke sånn at Jesus har bedt deg om å elske dine fiender på samme måte som du elsker dine nærmeste familier. Det er hverken mulig, antagelig eller kanskje riktig. Nei, denne form for kjærlighet, agape, den er det noe som Gud gjør oss i stand til å gjøre og vise til andre mennesker. En kjærlighet Gud gir oss. En kjærlighet som former oss. Og antagelig får oss til både å bli mer lik han og handle mer sånn som han. Jesus har faktisk bedt oss om å være fullkomne. Vær da fullkomne, sier han i Matteus 5. Slik deres himmelske far er fullkommen. Ordet fullkommen her, det brukes i en sånn forstand som at det mennesket som har blitt voksent, målt mot at du er i pubertet og er i ferd med å bli eldre, når du har blitt voksen, så er du fullkommen. Eller i et studiesammenheng, så når du har fullført studiet, da er du fullkommen, mens du er underveis, så er du ikke det. Det kan også forstås funksjonelt som at hvis du skal lage et redskap som har en bestemt hensikt eller formål, som en hammer som er lagd for å spikre. Så det øyeblikket du har hammeren i hånda, det begynner å slå inn en spiker, da er hammeren fullkommen. Og da sier Gud, du skal også være fullkommen. For du er skapt med et formål. Du er skapt med en hensikt. Hva er det formålet, hva er den hensikten? Jo, det er dypest sett å være lik Gud. Vi skal være hellige fordi Gud er hellig. Vi skal være fullkomne fordi Gud er fullkommen. Og vi gjør det vi har begynt å gjøre, det Gud har skapt oss til. Og da må vi se, hva er det som kjennetegner Gud da? Jo, en av tingene som kjennetegner Gud, var at han gikk ut og tjente alle. En av de måtene vi blir fullkomne på, vi er skapt for å elske Gud av hele vårt hjerte, hele vår sjel, all vår kraft og all vår forstand, og vår neste som oss selv. Når vi gjør dette, ikke bare sier det og snakker om det, men gjør det, da er vi fullkomne, slik som vår far er fullkommen. Å tjene er å være lik Gud. Mennesker ble skapt til å være lik Gud. Et menneskes formål. Du er skapt med et hensikt og et formål. Og du skal få lov til å vokse lik Gud. Det er sagt at den som elsker står alltid i gjeld. Så når vi tjener, så er det ikke for å synes. Det er ikke for å oppnå applaus. Og det er heller ikke primært for å vinne andres respekt. Vi gjør det fordi vi selv er blitt elsket. Og det er naturlig å elske tilbake. Det går an å tjene ut fra plikt. Det går an å tjene ut fra ønske prestisje og anerkjennelse og ære. Men det var ikke disse motivasjonene som var driverne i Jesus. Da bør de kanskje heller ikke primært være våre. Vi tjener fordi vårt eget hjerte tvinger oss til det. Det er akkurat som jeg hører ordene fra Johannes 7,37, at det skal bli i deg en kilde som veller fram. Dette sa han om den ånd de skulle fått. Og den hellige ånd, ikke undervurder hva han kan gjøre i deg. Og min bønn denne søndagen, det er at jeg skal legge vekk en del av de tingene som hindrer meg i å tjene. Lave tanker om meg selv.
lave tanker om mitt bidrag. Jeg ber om at jeg skal begynne å se mennesket som et hverandre, som min neste. Jeg har lyst til å være våken når noen legger inn til kai ved mitt liv, og jeg ber om at jeg skal kunne få til å være en lun havn for mennesker midt i hverdagen. Noen ganger er det bare en samtale på noen minutter. Noen ganger er det en samtale som tar lengre tid, kanskje en medvandringstid. Kanskje er det venner for livet. Jeg vet ikke. Men jeg har lyst til å være en havn. Og så står jeg da her i dag, en enkel fyr fra Brumunddal, og utfordrer meg selv, og kanskje deg til å utvide berøringssirkelen rundt ditt og mitt liv. Så vi kan invitere inn og inkludere mennesker rundt oss til et vi, et oss, et hverandre. Og jeg ønsker selv i mitt liv å ta et steg fram for å ligne mer på Jesus i det jeg søker å tjene de menneskene som for et øyeblikk eller lenger legger til kai i mitt liv. Jeg er fullstendig klar til å være Gud som kan hjelpe alle, men jeg kan definitivt bety noe for noen. Jeg søker å bli mer fullkommen. Men det mener jeg mer lik Gud. Og en av de tingene han har vært utrolig god på var å tjene andre. Jeg tenker jeg er skapt til å være med å tjene. Den som velsigner blir velsignet. Den som gir, får se at det er en større ofte glede å gi enn å få. Himmelske far, ord, ord kan bety absolutt ingenting, men ord kan også bety absolutt alt. Dine ord, hvis de når mitt hjerte, kan forandre livet mitt. Dine ord kan sette kjærligheten i bevegelse i mitt liv. Jeg ber deg om at jeg skal evne å bli mer lik deg. Og begynne å inkludere en større krets rundt mitt liv. Jeg kan ikke være bestevenn med alle, men jeg kan være våken for alle de menneskene som legger til kai ved mitt liv. Hjelp meg å elske dem slik du elsker dem. Og hjelp meg til å gi noe fra deg til dem, og noe fra meg til dem. Amen.